Military strategy in the 21st century, the challenge for NATO. God morgen til dere alle som har logget på for å delta på denne digitale boklansering. Det med stor stolthet jeg står her som stabsskolesjef, både for de redaktørene og for de mange av forfatterne nettopp tilhører stabsskolen. Det at skolens ansatte produserer på dette høye faglige nivået, og blir sågar omtalt som the winning team, er intet mindre enn glitrende. Denne boka et solid verk, rent volummessig, men ikke minst solid i forhold til kvalitet. Mottagelsen den har fått underbygger denne kvaliteten, og de smakebitene dere får under denne lanseringen bør gi motivasjon til å sette dere ned og lese boka i sin helhet. Militær strategi i Forsvarets fellesoperative doktrine fra 2019 definert som å omsette politikk og politiske ambisjoner i militærstrategiske mål og ambisjoner. Så finnes det en klar strategi på politisk nivå for bruken av militærmakt. Det kan synes noen ganger som om militærmakt blir brukt, litt slik som avlatsbrevene ble i middelalderen, for å slippe unna noe eller å få bedre samvittighet. Politikerne føler at noe må gjøres. Så i mangel av en strategi, i mangel av andre alternativer, eller om ønske om lavest mulig risiko, så sender de inn noen jagerfly over Libya for å bombe. Jeg klar over at dette en forenklet fremstilling. Men hva var planen videre? Hva var strategien for å håndtere Libya etter vi hadde bombet? Jeg hadde en lignende følelse på mangel på strategi da jeg var deployert i Afghanistan. Og som stabssjef i PRT-en tok jeg imot mange representanter fra det politiske miljøet da de var på besøk i Meymaneh. De dialogene vi hadde da, og de innspill som kom både før deployering og under deployering, gjorde meg og mine kollegaer ikke særlig kloke på hva som var veien videre og hva som var strategien. NATO har i over 70 år vært, og vil i overskuelig fremtid forbli Norges sikkerhetspolitiske bærebjelke. USA utvilsomt vår viktigste militære garantist. Men med det fokuset som USA har mer og mer på Kina, med NATO, vil NATOs strategi og medlemslandenes villighet til å offre noe for fellesskapet bli essensielt for Norge. Flere land, inkludert Norge, må sikre at de oppfyller evnen til selvforsvar, slik artikkel 3 i Atlanterhavspakten krever. NATOs styrke og samtidig alliansens største svakhet konsensuskravet. Med dette mener jeg at avgjørelser, når ikke de eksistensielle, tar mye tid. Men på den andre siden, når en avgjørelse har tatt, så står alle 30 nasjonene bak. De siste 10 årene har vi sett flere episoder som ikke kommer over terskelen for kollektiv innsats fra NATO, men krever mer lokal innsats. I disse gråzonesituasjonene, som preges av stor usikkerhet, må Norge stole på seg selv, egne kapasiteter og egen strategi. I et skiftende og mer uoversiktlig sikkerhetspolitisk klima, hvor Russland stadig mer krevende å håndtere, hvor Kina forlanger mer oppmerksomhet, hvor NATO-landene har flere sprikende interesser, det viktig at Norge har en klar strategi for bruk av militærmakt. Forsvarets høyskole har gjennom denne boken gitt et godt bidrag til å øke kompetansen og et bidrag til et fruktbart militært-sivil samarbeid og dialog. Og med dette så ønsker jeg å åpne dagens seminar. Takk. Det veldig hyggelig å kunne invitere til boklansering, og dere har allerede sett denne lille mursteinen. Den ganske håndterbar, selv om den tykk. Jeg medredaktør av boken, sammen med Rob Johnson fra Oxfords Changing Character of War Center. Og vi hadde en lansering på Durham University, også digitalt i forgårs. Der diskuterte vi et par av kapitlene, og i denne norske lanseringen med de norske forfatterne
skal vi se på andre kapitler. Dette jo en bok som blitt ganske stor, 24 kapitler, og 12 av dem jo skrevet av norske forfattere. De fleste offiserer her ved skolen. Det vi forsøker i denne boken jo å få en bred diskusjon av hva militær strategi i dag? Hvordan skal vi definere dette? Det har en politisk side, selvfølgelig, den politiske myndigheter som skal bestemme de politiske mål med statens virkemiddel, det ytterste virkemiddel, militærmakten. Og det har en politisk militær side, interaksjonen, samarbeidet mellom politikere og offiserer. Hvordan kan man, hvis man kan, oversette politiske hensikter og målsettinger til bruk av militærmakt? Er det mulig å oppnå resultater med militærmakt? Og det jo det som kalles the utility of force i en bok, kjent boktitel fra England. Hva the utility of force i vår tid? Og det vi ville forsøke på var da å se på forskjellige aspekter, forskjellige utfordringer for strategisk tenkning i dagens trussel- og risikobilde. Det del 2 av boken. Ser på alt fra kjernevåpen via konvensjonelle utfordringer til hybrid- eller gråsone. Utfordringene som spesielt interessante. Det et kapittel vi ikke går inn på her, fordi forfatteren Rob Johnson. Men jeg ville bare understreke at de strategiske utfordringer ved gråsonen formidable, og de ofte nasjonale. Når Stortinget hackes 2 ganger på rad, så det et eksempel på gråsoneangrep. Har vi tilstrekkelig motstandskraft, overvåkenhet, beskyttelsessystemer? Kan vi i det hele tatt tenke avskrekking av slike type angrep? Det en hel meny av utfordringer i gråsonen. Og Rob Johnson sier at her har vi alt fra competition between states til coercion, til confrontation, til konflikt. Så vi altså i en situasjon i internasjonal politikk hvor interaksjon mellom stater ikke bare cooperation. Hvis vi holder oss til alle disse scenene som det blir veldig greit på engelsk. Så det vi forsøker da å se på hva utfordringene gitt risikobildet, hva strategisk evne, altså hvordan skal vi tenke strategi, det i del 1 av boken, hvor vi får noen smakebiter på kapitler ganske straks. Og der pleier jeg alltid å sitere den kjente strateg Mike Tyson, hvis noen har hørt om han. Han sier nemlig everybody has a plan until they get punched in the face. Så when you get punched in the face, da trenger du altså en strategi, for det en plan for en interaksjon med en konkurrent eller fiende eller motstander i alle fall. Og det vi skal høre litt straks fra Thomas Lensvik altså tenkning om strategi i en ekstremt kompleks situasjon. Som dagens bilde. Kan vi i det hele tatt si ends, altså det vi skal oppnå, means, virkemidler og ways, måter å gjøre det på? Må man være mye mer, kan man si, spenstig i å endre det man gjør? Planleggingen av strategi alt for rigid? Det en tematikk. Vi skal også høre om NATOs nye militærstrategi, selv om den gradert. Skal vi høre litt rundt omkring NATO-prosessen. Og fra enkeltland, del 3 i denne boken, undersøker rett og slett om vi stilte spørsmålet, finnes det militærstrategi egentlig i disse forskjellige NATO-land? Kan man peke på en militærstrategisk prosess? For ofte har vi jo på en måte politiske hensikter eller målsettinger som veldig generelle. Og så har vi da operasjoner som veldig militært spesifikke. Men det viktige mellomnivået, nemlig det militærstrategiske, som linken mellom politikken og operasjonen, det
på en måte ofte glimrer med sitt fravær. Det er missing in action på en måte. Så vi forsøker da å rett og slett identifisere militærstrategisk seriøsitet i forskjellige NATO-land. Og det er da en viktig eksersis for både å se hva som finnes og å evaluere hva det betyr. Jeg skal ikke prøve å konkludere om hele boken, fordi den er så mangeslungen. Men en ting som slår meg er at det er veldig tydelig, en veldig tydelig konklusjon at det politiske nivået på en måte ikke skal man si, kanskje evner å spesifisere målsettinger godt nok. Og det er jo ikke bare politikernes feil, det er en veldig stor problematikk. Hva skulle man oppnå i Libya for eksempel når det gjelder humanitære intervensjoner hvor man skal gjøre noe raskt for å stoppe en situasjon? Kan vi da realistisk tenke strategi rundt det? Det er helt tydelig et maktvakuum som oppstod i Libya som har bidratt til at man nå har en helt lovløs situasjon i landet. Og det har jo selvfølgelig med at diktatoren forsvant og anarkiet kom. Samtidig kan ikke vestlige land være en slags nye koloniherrer som blir i andre land i evigheter. Vi ser Afghanistan 20 år. Man kan ikke bli og bli og bli. Så der er det jo også et behov for at man tenker strategisk rundt denne type internasjonale operasjoner. Er mentoring, er security assistance, er det å gjøre regjeringer sterke og demokratiske, er det måten vi må arbeide på å få da mange virkemidler til å virkelig gå sammen i en strategi, bistand, som den største pengepotten. Her har Kjersti Larsdotter et interessant bidrag hvor hun sier strategi er jo shaping the environment. Det er å påvirke innenfor stater på en strategisk måte som gir da en slik utvikling. Det er å være proaktiv og ikke reaktiv. Så jeg vil anbefale boken. Det vil jeg selvsagt. Det er mye interessant å lese her. Man kan lese et kapittel og et annet, og det er ingen stringens gjennom hele tematikken. Det er hva er strategi, hva er strategiske utfordringer i dag for NATO, NATO-land. Og hva er status presens når det gjelder strategisk, militærstrategisk arbeid i enkelte NATO-land. Så som redaktør må jeg jo si at hver gang man har gjort et sånt redaktørarbeid, så tenker man aldri en gang til. Men det blir jo heller aldri realiteten, fordi det er alltid nye problemstillinger å ta fatt i. Jeg vil da gi ordet videre til Thomas Lensvik, som er med oss på digital kontakt her. Jeg ser han sitter, han er oppegående nede i Fredrikstad, så ordet er ditt, Thomas. Vær så god. Tusen takk for det. Det jeg har skrevet om er da Adaptive Approach to Military Strategy. Hvis du tar neste. Jeg har jobbet ved Forsvarets høyskole og stabsskolen siden 2013 og har fulgt forskjellige kriger, spesielt da i Midtøsten, men også i Ukraina og Nord-Afrika siden 2013, til dels noen ganger på en daglig basis. Og det man fort ser er at denne forenklede måten å se på militærstrategi som ends, ways, means, ikke forklarer det som skjer, og det ser heller ikke ut til at aktørene involvert benytter den modellen i seg selv. Og det samme får man jo masse tilbakemeldinger på fra vestlige om at denne forenklede tenkingen ikke passer i hverken Irak, i Afghanistan, i Libya. Så derfor har jeg sett på konfliktbilder rundt omkring, og for eksempel her da, som jeg har tatt som eksempel, dette er da Syria, hvor man jo da har så mange aktører. Man har Syria, og man har forskjellige fraksjoner innenfor en syriske regjering og militærapparat. Man har kurdere, men man har også forskjellige fraksjoner innenfor for de kurderne. Man har moderate som strekker seg fra ikke så moderate til ganske ekstreme.
ISIS, USA, Russland, Tyrkia og alle har interesser og alle opererer i samme område. Og da denne måten å se strategi på som ends, ways, means, den dekker ikke en god måte å tenke militærstrategi. Og derfor har jeg brukt dette som et eksempel i mitt kapittel. Neste. Mye av det som vi tenker på som militærstrategi, det hviler på Arthur Lykke sin modell som han publiserte i 1989. Dette er da den tredelingen at strategi er lik means, ends, ways og means, og som skal da understøtte national security. Det er noe han underviste på US Army War College på 80-tallet, og den vokste fram da i et vakuum etter Vietnamkrigen. Og den var egentlig tenkt som en universal beskrivelse av militærstrategi, men med da fokus på styrke mot styrke, altså klassisk militære operasjoner mot andre militære motstandere. Når man da fikk ubalanse mellom ends, ways and means, altså ressursene, for lite ressurser i forhold til mål, eller for mye mål i forhold til ressurser, så fikk man det man kalte en risiko, da, ved at denne trebente stolen vipper. Denne modellen har jo da etter hvert kommet mer og mer kritikk mot. Det man ser er jo at den fungerer godt i nettopp det han har laget for, disse klassiske militær styrke mot militær styrke. Men den fungerer dårligere når man kommer til dette komplekse bildet som jeg viste på forrige slide. Hva er for eksempel ENDS? Altså kan man i det hele tatt si at man har noe endelig mål i alle konflikter i Afghanistan? Hva er det endelige målet? War against terror, som jo er en endeløs krig, og når man bruker ordet endeløs krig, så sier man jo selv at man har ikke noe end. Og hvis man ikke har noen end, så faller også mye av logikken bak selve modellen bort. Vi kan ta neste. Denne modellen medfører også en veldig positivistisk tenking rundt hvordan vi tenker og gjennomfører militærstrategi. Det den er linjær, det er noe som skal fikses, og disse målene er da endelig konkrete. Og i noen tilfeller så fungerer en Falklandskrigen. Man skulle inn, man skulle slå fienden, man skulle ta tilbake øynene, og da var man ferdig. Invasjonen av Irak i 2003, man skulle inn, man skulle fjerne Saddam og bekjempe militærmakten, og da var man ferdig. Nå viste det seg at i tilfelle Falklandskrigen så fungerte det fordi at man kom tilbake til en ny ekvilibrium eller balanse. Mens i Irak så fungerte det jo for invasjonen og bekjempelsen av det militære og avsettelsen av Hussein. Men det fungerte dårlig i den etterfølgende fasen, for da gikk man over til en mer kompleks krigføring og kompleks teater. Så hvis du tar neste. Det som da medførte er at jeg da har sett på andre måter å se på strategi. Og innenfor økonomisk teori så er det en rekke forskjellige teorier rundt dette. Mintzberg, han utga en bok som heter The Rise and Fall of Strategic Planning. Og han har da studert strategi i sivile bedrifter. Denne modellen mener jeg da passer godt også til militærstrategi. Det den består av er jo det at man har en planlagt strategi. Noe av det man planlegger, det blir ikke gjennomført. Det er urealisert strategi. Og noe av det blir som man har planlagt, det blir gjennomført, som er deliberate strategy. Men så har man også da en rekke andre ting som dukker opp, som former strategien, og det er det han kaller emergent, eller da fremvoksende strategi. Fremvoksende strategi er ikke tilfeldig. Den er en det han kaller en a realized pattern that was not expressly intended. Det som er da, at det er et gjennomgående system og et gjennomgående mønster i hvordan disse her blir gjennomført og oppfanget. Og det ser man
innenfor sikkerhetspolitikk og militærstrategi, at det var ikke slik man planla det, ikke på forhånd, men det er allikevel ikke tilfeldig, det er et gjennomgående mønster for hva man gjør. Og da får man det man kaller emergent strategy, og sammen med deliberate så får man da den gjennomførte strategien. Det er litt viktig, for ends ways means tenkingen, den går i stort oppe på intended strategy, altså at man planlegger på forhånd, man har et spesifikt mål, mens emergent strategy, den er mer formbar, og den formes underveis, og man må være dynamisk i stedet for statisk, og da handle underveis på det som skjer i mye større grad. Og det er rett og slett, dette her er en beskrivelse av verden slik han er, i stedet for å tro at man kan planlegge alt, så må man ta hensyn til at det dukker opp ting underveis, og det må man håndtere. Og det er jo da for eksempel McChrystal, som ligger tilnærmet denne emergent strategy, når han da sier at vi skal gjøre mer av det som virker og mindre av det som ikke virker. Og en rekke andre ting som man gjorde da i Irak-krigen etter hvert, og fikk suksess med det. Det er en tilpasning underveis for å forme og for å få suksess, i forhold til det at han tror at man kan planlegge alt i detalj. Et spørsmål rundt dette, det er jo om man bare har misforstått denne ends ways means-modellen, og at den ikke blir brukt riktig, hvis man bruker den riktig, så trenger man ikke dette andre. Men det er det Mintzberg også er inne på, og sier at det blir som å si en pregnant virgin, altså det å ha planlegge for fleksibilitet er vanskelig når man bruker slike planlagte modeller. Derfor må man håndtere oppdukkende strategi underveis. Neste. En annen måte å se strategi på, det er jo innenfor design-tenking. Veldig mye av det vi driver med er innenfor et annet system, altså innenfor kompleksitet. Altså denne ends ways means-tenkingen var tiltenkt å benyttes innenfor en veldig enkel force-on-force-handling og strategi. Men når man ser Syria, så ser man at dette her er en mye mer kompleks verden. Man må ta hensyn til veldig mange flere aktører. Og ikke bare aktører, men religion, underliggende sosiale strukturer, andre institusjoners interesser i området, og så videre, og så videre. Og da har man etter hvert utviklet andre måter å se strategi på. Dave Snowden, han snakker om forskjellige måter å se kompleksitet på, hvor han sier at noe er enkle problemer, noe er kompliserte problemer, og noen er komplekse problemer. Og i denne siste, komplekse problemer, så må vi ha andre metoder å løse disse på. Og det mener jeg da også ligger innenfor militærstrategien, at ends ways means fungerer godt i enkle og kompliserte, mens i komplekse problemstillinger så må vi over og tenke annerledes. De som ligger lengst frem på det, og har begynt med det tidligst, og institusjonaliserte dette var Israel, som lagde det de kaller systemic operational design. Det er for så vidt en metodikk som har fått mye kritikk, men er tilbake og var ute en liten stund, men er tilbake igjen. Den bygger da på egentlig en annen ontologisk epistemologisk bakgrunn. Han bygger egentlig på mye som er innenfor det postmoderne tenkinga, som kompleksitetsteori, refleksiv tenking, systemtenking, framing osv. Det de sier der, det er at for å kunne påvirke noe som helst, så er man nødt til å forstå seg selv og sine egne mentale modeller, og hvorfor man tror man skal gjøre det man vil, og sette spørsmålstegn med hva skal vi faktisk oppnå, og er det på grunn av vår forforståelse, eller hva er det som her faktisk må gjøres, og kan vi vri på hele problemstillingen, altså frame det annerledes og løse det på en annen måte. Og på en slik dypere prosess som først fokuserer egentlig på seg selv og forstå sitt eget system, så vil man etter hvert kunne fokusere på motstanderens system.
For man kan ikke fokusere på motstanders system uten å fullt forstå seg selv. Og dette da gjennomfører de og setter da opp og kommer opp med andre alternativer. Ofte så blir disse mer kreative. Det blir litt annerledes, men det blir også mer langsiktige løsninger. En viktig ting som er en vesentlig forskjell, det er at innenfor systemic operational design, innenfor design thinking og disse løsningene, og for så vidt også innenfor emergent strategy, så er det at man skal ikke løse et endelig problem, men man skal ta seg videre og påvirke systemer slik at man kommer til en mer fordelaktig situasjon. Det stopper ikke der, men hvis man hele tiden jobber for å komme mot en mer fordelaktig situasjon, som setter deg i en posisjon hvor man kan utnytte systemet, eller så får man hele tiden en bedre posisjon, og det er strategi over tid, hvor man ikke har en konflikt som skal vinnes og er ferdig. Så hvis du går til neste. Og det ligger da i kjernen for denne design-tenkingen. Det er ikke nødvendigvis at vi skal være responsive, men man skal kunne definere seg selv. Man skal kunne se på ikke hva man kan gjøre, men hva vi vil gjøre, hva vi vil oppnå i dette teateret. Og gjennom å gjøre dette, så kommer man helt inn på en annen metodologi enn den litt mer strukturerte N-Space-Means-planleggingen. Og hvis du vil vite mer om det, så er det bare å lese. Takk for meg. Da prøver vi igjen. Som sagt, Morten Andersen heter jeg, og jeg har jo med meg Anders Sukkermanni, så vi skal nå gå gjennom og kort presentere litt om det vi skriver om i vårt bokkapittel. Først så vil jeg da på vegne av Anders og meg få takke Janne for initiativet til lanseringen, og at vi får da mulighet til å presentere vårt bokkapittel i et slikt fora og til et så vidt fint publikum. Jeg vil først ta litt om bakgrunn og hva vi mener er aktualiteten ved vårt bokkapittel, og så vil Anders komme litt mer inn og si litt om vår ansats og ulike syn og arbeidsdeling i strategiprosessen, og litt om det vi anser som den ideelle eller foretrukne tilnærmingen sett fra vårt ståsted. Og så om tiden tillater, så vil jeg helt avslutningsvis ta litt om konklusjonene på det vi kom frem til i kapitlet. Så først litt om bakgrunnen for tematikken i vårt kapittel, altså det som inspirerte oss til å skrive om begrepet militærstrategi. De to begrepene strategi og militærstrategi er, for de som kjenner oss, mye brukt i stabsskolens fagmiljøer. Imidlertid har det gjennom flere år pågått en diskusjon på Forsvarets høyskole, og da i første rekke mellom personer på IFS og stabsskolen, om innholdet i disse begrepene, og om det egentlig er nødvendig å skille mellom begrepene. Denne diskusjonen den var spesielt sterkt til stede i forbindelse med arbeidet med utdanningsreformen, som jeg kjente selv godt på kroppen, hvor det i forbindelse med det nye masterprogrammet var til dels opphetede diskusjoner omkring begrepenes plass i emner og hvem som skulle eie disse. Skulle tematikken militærstrategi inngå i konteksten, sett med utgangspunkt fra et forsvars- og sikkerhetspolitisk perspektiv, eller var militærstrategi noe eget og unikt som skulle behandles i et eget emne? I tillegg har vi jo også gjennom årene sett at det meste som har skrevet om strategi og militærstrategi kommer fra personer som har sitt faglige ståsted i statsvitenskapen eller historie. Svært lite har kommet fra det militære etablissementet. Og om det er skrevet, er det gjerne militære tenkere som har sin høyere akademiske skolering fra en av de to forannevnte vitenskapene. Det var her Anders og jeg da tenkte at det var en mulighet for at vi kunne bidra med noen tanker om strategi og militærstrategi sett fra et militært ståsted. Så litt om aktualitet. Er det vi skriver om i vårt kapittel kun teoretiske betraktninger, eller er det noe som vi ser er til stede ute i den virkelige verden? Jo, fra godt plasserte kilder i det pågående arbeidet med å utvikle en norsk militærstrategi, et arbeid som ledes fra FT med deltakelse fra bl.a. Forsvarsstaben, Forsvarshøyskole og ulike forskningsmiljøer og ressurspersoner,
har vi blitt fortalt at det ikke uten videre har vært enkelt for arbeidsgruppen å bli enige om innholdet i begrepet militærstrategi, og hvilke plass og funksjon en slik strategi skal ha, sett opp imot andre nært beslektede konsepter og dokumenter. I tillegg vil jeg også nevne at da til tross for at militærstrategi ikke er et eget emne på masterprogrammet per i dag, er dette tema allikevel godt innarbeidet og vies stor plass i emnet FOPS 1, der blant annet flere av kapitlene i Anne og Robs bok er på pensumlista. Men nok om bakgrunn og aktualitet. Da setter jeg over til Anders, som tar oss litt videre og forteller litt om vår tilnærming eller ansats i kapitlet vårt. Så vær så god, Anders. Anders, du må sette på mikken du også. Takk skal du ha, Morten. Det var veldig bra, for alt jeg sa frem til nå var ikke så smart. Det ga meg en ny mulighet. Det jeg skulle si var at en del av det som Morten og jeg forsøkte å få til når vi skrev det kapitlet, det var å gi et nytt bidrag inn til masterstudiet vårt, der studentene oppfattet begrepet militærstrategi som krevende å få tak på, fordi mye av tenkningen som lå i det kom fra den statsvitenskapelige historiske siden. Og de hadde vanskelig med å kjenne seg ordentlig igjen i det i forhold til hvordan det påvirket deres hverdag. Og når vi skal høre etterpå Atle Stai snakke også, så er dette litt vanlig blant militære. Det sagt, vi er ikke kritiske til den statsvitenskapelige tolkningen av dette, for den mener vi er god og på sin plass og egentlig veldig godt utviklet. Det som var vårt utgangspunkt var at det fremstår som om den militære tolkningen av militærstrategi er underutviklet. Og det var det vi ønsket, og det var der vi startet. Så når vi tegnet den første modellen vår for å se på dette forholdet mellom dette, for å se på den forståelsen av militærstrategi er, så plasserte vi oss i da dette sivil-militære skillet og så på denne diskusjonen om at det sivile, det politiske, hadde ansvaret for på en måte målformuleringene, hva som skal oppnås, mens det militære hadde ansvaret for virkemidlene. Og at strategien da lå i dette fellesskapet imellom disse to. Og hvordan kunne vi på en måte prøve å forstå det? Så det er det denne tegningen egentlig forsøker å si. Og så sier han det at den samtalen, den diskusjonen mellom det sivile og det militære, det er en diskusjon som måtte havne litt i tåka, fordi at når det sivile politiske nivå diskuterer strategi eller militærstrategi, så har de et annet bilde enn det det militære har. Og så støtter vi oss på Cohen, som da på en måte snakker om en unequal dialogue mellom det politiske og det militære. Og det er helt naturlig, og sånn må det være. Det politiske har på en måte makten i diskusjonen. Men hvis vi skal komme oss videre, så trenger vi å bedre forstå hvordan de militære forstår militærstrategi sett i lys av det sivile. Så vi kan ta neste bilde. Så vårt utgangspunkt var da at når vi begynte å se på hvordan dette defineres rundt omkring, så ser vi det at i noen sammenhenger så fremstår dette skillet mellom det militære og sivile som at det er en veldig klar, trukket grense hvor det sivile har ett område og det militære har sitt område som skal forholde seg til. Og det klassiske bildet er da i ens og means perspektivet, hvor det sivile tar seg av ens og det militære tar seg av means. Og tar man Huntington inn i dette, så ser man det veldig skille på det. Hvor Huntington da er opptatt av at det militære må leve på en måte på utsiden av det sivile samfunnet og har sine områder hvor de har suverenitet. Og det høres tilforlatelig ut, men samtidig så medfører det en utfordring i samhandlingen mellom det politiske og det militære, som da blir en utfordring for strategi på hvordan vi utvikler det. Så hvis vi tar den neste tegningen, så er vårt innspill og vårt bidrag på en måte er å prøve å se på hvordan kan vi skape bedre samhandling mellom det sivile elementet og det militære elementet i denne diskusjonen. Og for oss så mener jo vi da at det handler om bedre dialog, det handler om at man må forstå det bedre. Det betyr i praksis at man må ha
man må ha kompetanse på begge sider av denne tegningen, altså både på statecraft og operational art, som forstår hverandre bedre og hvorfor man vil det man vil. Og det betyr at dette klare skillet mellom ends og means, det er ikke så tydelig som det har vært før. Det er et ansvar som ligger på den ene siden og den andre siden, men hvordan, hvem som skal kunne om det ene eller andre, det, der er det viktig at man skjønner begge deler. Og vårt poeng er egentlig at den som er underutviklet her, det er den som ligger til høyre, militærperspektivet. Og det var det som Morten var inne på, at det, veldig ofte når militæret forsøker å lære mer om disse tingene, så havner vi på de sivile institusjonene og lærer om statsvitenskap, og derfor så lærer vi veldig mye om fortolkningen fra den politiske siden. Takk skal du ha, Morten. Da gir jeg deg siste minuttet. Ja, jeg tror tiden vår er ute, så vi hadde jo tenkt å si litt grann avslutningsvis her nå om våre konklusjoner. Men jeg tenker at det får vi spare til leseren selv. Jeg tror det vi har behandlet nå er greit nok, og så får vi bare takke for den tiden vi har fått, og overlate ordet til neste, så er vi disiplinerte. Takk. Da var det noen tekniske utfordringer som gjorde at vi får høre litt av Atle etterpå, håper vi. Og vi er live tilbake igjen på festningen og bygning 10. Da skal jeg snakke litt om kapitlet i boken som jeg og Øyvind Bergstrøm skrev ved stabsskolen, begge to. Som da snakket litt mer ned i dybden på maritim strategi i NATO. For når Janne presenterte ideen om å lage en bok om militærstrategi og utfordringer, så slo det meg ganske fort at det kunne være interessant kanskje også å se på utfordringer i det maritime domenet. For NATO har nemlig en egen maritim strategi. Og interessen for problemstillingen, den kom egentlig etter en deployering jeg hadde i 2008 til området Adenbukten, Indiske hav og Persiske gulf. Ikke med NATO da, men som en del av en tyskledet koalisjonsstab i Combined Maritime Forces, amerikanskledede koalisjonsoperasjoner i kampen mot terror, en del av Enduring Freedom. 2008 var jo en tid hvor pirataktiviteten blomstret, og mens vi var der så dukket både EU opp med sin operasjon Atalanta og NATO med sin operasjon Allied Provider, etterfulgt av Allied Protector og til slutt Ocean Shield. Det som var interessant å se når vi var der nede er jo at flere av disse nasjonene som stiller med fartøy til både EU, NATO, også har en strategisk interesse av å delta i operasjonene ledet av amerikanerne. Og dermed så står flere av disse nasjonene i en slags strategisk skvis på hvordan de skal prioritere bidragene sine og hvem de skal delta for. Og flere nasjoner løser jo det med at de deltar litt i alle operasjonene med samme fartøy. Og det er ikke alltid like effektivt. Og skaper ikke veldig stor effektivitet. Og vi hadde operasjoner eller tilfeller hvor den tyske styrkesjefen våknet opp en morgen og hadde kun flaggskipet sitt igjen etter å ha hatt fire fartøyer i styrken sin dagen før. Da hadde nasjonene, som vi ser i det maritime, choppet fartøyene ut, enten til nasjonale oppdrag i området, eller for å seile noen dager med EU-flagg eller NATO-flagg. En av de interessante problemstillingene var derfor å se på de utfordringene og strategiske utfordringene ulike nasjoner stilles overfor når de skal sende fartøy til slike operasjoner. Og spesielt når vi da ser at det er et stadig synkende flåte av krigsskip tilgjengelig for nasjonene å kunne bidra i slike operasjoner. Ved å se nærmere på NATOs maritime strategi så ser vi jo veldig fort at den kom i 2011. Og da ser vi veldig fort at den egentlig er en operasjonalisering av det strategiske konseptet som kom i 2010. Tillegget som er rettet inn mot det maritime domenet er fokus på maritim sikkerhetsoperasjoner, maritime security. Og det er jo
sannsynligvis noe NATO hadde behov for å gjøre for å rettferdiggjøre operasjonene de hadde holdt på med ganske lenge, både i Middelhavet først og deretter øst av Suez, som da var maritime sikkerhetsoperasjoner. Fokuset var altså fallende og svært lite og lavt på det som kan kalles tradisjonelle maritime krigføringsoppgaver. Utfordringene med NATOs maritime strategi, slik vi så det og konkluderte med egentlig, er i første omgang at nasjonen ikke evner å fylle sine forpliktelser til de stående styrkene. Og da har vi først og fremst sett på de stående overflatestyrkene, SNMG 1 og 2, som vi kjenner de som. Norge har jo flere ganger den siste tiden stilt opp med både fartøy og ledelse, til tross for at det ikke var vår tur i rekka. Og for det første så er jo NATO bare en av flere forpliktelser flere nasjoner har, og som nevnt så skal jo flere nasjoner både oppfylle forpliktelser overfor EU, men også da inn mot kapasiteter som å stille med kapasiteter i amerikansk ledede operasjoner. Og selvfølgelig ser du nasjonale behov som konkurrerer om disse fartøyene. Strategiske valg må altså gjøres av hver nasjon. Men avslutningsvis, og i bunn og grunn, så er det altså snakk om at tilgjengelighet på fartøyene som er en utfordring. Og her ser vi over tid så har det vært en storstilt nedskalering av antall fartøyer, eller krigsskip om du vil da. Og det skyldes blant annet at anskaffelsen av slike fartøy er ekstremt kostbart. Videre har den teknologiske utviklingen av slike krigsskip medført at ett fartøy i teorien får mer effekt enn flere gamle versjoner av disse fartøyene. Ikke bare om sensorkapasitet, men også våpeneffekt. Et eksempel vi har tatt med i boka, eller i kapittelet, er jo britenes anskaffelse av type 45 destroyer. Den klassen som de anskaffet 6 stykker av, erstattet altså 14 type 42 destroyere, og skulle sånn sett være langt mer effektiv. Men det sier jo seg selv at færre skrog gir utfordringer med å operere flere plasser og i flere operasjoner samtidig. Videre har vi sett på konseptet rundt det amerikanerne kaller Maritime Distributed Operations, MDO, som er et konsept som i teorien innebærer at fartøyer skal kunne tilknyttes i et effektivt sømløst nettverk som medfører at behovet for antall enheter i teorien skal kunne bli mindre. Men det forutsetter altså svært høy grad av interoperabilitet, og til tross for at det er et amerikansk konsept, så vi at på det tidspunktet vi skrev det her, så var det svært mange av de amerikanske overflateenhetene som rett og slett ikke ble vurdert til å være operative nok til å kunne være en del av et sånt sømløst nettverk. De evner rett og slett ikke å operere sammen med den grad av interoperabilitet som var krevet. Det er noe som US Navy nå jobber med. De har gjort noen omorganiseringer nå og prøver å bli mer effektiv i å finne løsningene, men de er fortsatt ikke i mål med det. Og dersom man ser for seg å overføre en slik tankegang til NATO, så vet vi jo at interoperabilitetsspørsmålet er svært fremtredende. NATO evner rett og slett ikke, og i hvert fall ikke per nå, å etablere den interoperabiliteten og muligheten til å operere sammen for å oppnå den effektiviteten som færre, men teknologisk høyteknologiske enheter er ment å skulle oppnå. Vi ser jo litt i kapitlet på den teknologiske utviklingen og hvilke trusler NATO står overfor i det maritime domenet, men kommer egentlig til at det ikke er den teknologiske utviklingen på trusselsiden som er den største utfordringen. Hypersoniske missiler, som vi hører en del om i dag, embarkert gjerne på ubåter, er sannsynligvis ikke ment for bevegelige mål på havet. Til det så antas altså manøvreringsevnen i slike hastigheter til å være for stor og skape for stor unøyaktighet. Den teknologiske utfordringen kommer kanskje først og fremst til syne ved at NATO hele tiden skal utvikle det mest høyteknologiske, som da, som nevnt, koster svært mye. Og det er noe vi antar får direkte konsekvenser for antallet enheter tilgjengelig for alliansen. Men det skjer stadig en utvikling, og når britene nå skal erstatte sine 13
altså 13 stykk av type 23 anti-ubåtfregatter, så var den opprinnelige planen å anskaffe 8 nye høykapable anti-ubåtfregatter. Dette den klassen som kalles type 26 eller Global Combat Ship. Her har også Australia og Kanada vist interesse og vil bygge egne fartøyer basert på denne type 26. Men den besluttet også å anskaffe 5 fregatter av en mer general purpose klasse, som de kaller type 31, slik at antallet på 13 opprettholdes. Det har vist seg ettertid, og det ble annonsert så sent som i desember 2020, at Storbritannia også har bestemt seg for å anskaffe ytterligere 4 fregatter av en type som de har kalt 32. Også en general purpose fregatt, og bringer det totale antall overflate krigsfartøyer i Storbritannia opp til 24. Og det høres jo bra ut, men det er jo fryktelig lang tid før det tallet er en realitet. Vi ser en økning i aktivitet både fra amerikanerne og Royal Navy i nordområdene. Og et klassisk eksempel var når NATOs SNMG-1 med norsk kommando seilte i Østersjøen, mens en maritim gruppe bestående av våre gode allierte seilte tokt inn i Barentshavet. Norge deltok ikke i aktiviteten i mai 2020, men når de samme nasjonene kom tilbake i september samme år, så deltok Norge med en fregatt. Det er altså bi- og multilaterale operasjoner som ikke skjer i rammen av NATO vi ser i våre nærområder. Og vi har stilt spørsmål om det vi ser er en økende grad av coalition of the willing, mens NATO muligens står i fare for å bli et mer standardization agency. Den største utfordringen for NATO med tanke på å oppfylle sin maritime strategi, konkluderer vi altså med, er antall enheter. Og det påvirker nasjonens og alliansens evne til å stille alt fra enheter i stående styrkene til å fylle ambisjonen om de såkalte 430s. Altså 30 kampbataljoner, 30 flyskvadroner, 30 krigsskip på 30 dagers varsel. En analyse av deltakelsen i SNMG 2019 og inn i det året da Norge hadde kommando, så kan man si at 2019 nesten var et litt atypisk for perioden, for den inkluderte nemlig et tokt til østkysten av USA. Og det er populært. Da blir man med. I tiden etterpå, da Norge tok over kommando i desember 2019, så var det svært liten og til dels ingen annen deltakelse enn det norske flaggskipet og en tanker. Den uken vi er inne i nå, så er situasjonen mye den samme. SNMG-1 seiler rundt med et kanadisk flaggskip og styrkesjef, og en tysk tanker i Østersjøen. SNMG-2, derimot, er bedre med bannet. I tillegg til det spanske flaggskipet er det for tiden en tyrkisk, bulgarsk, rumensk fregatt og 2 patruljebåter fra henholdsvis Hellas og Tyrkia, og jeg hadde sånn her sagt nesten selvfølgelig en tysk tanker. I mellomtiden så ser vi en økende tilstedeværelse i nordområdene, som sagt, spesielt fra US Navy og Royal Navy, men da ikke i rammen av NATO. Til tross for at det nå er mer fokus på tradisjonelle krigføringsområder i det maritime domenet, så vil også i fremtiden nasjonene ha behov for å fokusere på maritime sikkerhetsoperasjoner. Konkurransen mellom kapable krigføringsplattformer og mer generelle plattformer som kan bidra til å utføre maritime sikkerhetsoperasjoner vil være aktuell også i fremtiden. Løsningen som britene har gått for, med en balanse mellom høykapable og dyre plattformer på den ene siden og mer general purpose og litt rimeligere plattform på andre siden, er nok en modell som kan bidra til å møte utfordringene for NATO med antall enheter. Norge er jo midt inne i en prosess der vi nå skal utrede fremtidig maritim struktur. Vi er i dag nede i 4 fregatter, og det blir spennende å se hvilke vurderinger som legges til grunn når valget skal gjøres på hvordan den fremtidige maritime strukturen skal se ut. Både i forhold til våre nasjonale behov, men også i forhold til hva vi kan stille med i alliansen, og til eventuelle koalisjonsoperasjoner som måtte nå opp i prioritet blant beslutningstakerne. Kvalitet versus kvantitet er en utfordring for NATO, og kan også fort bli det for Norge. Takk for det. God formiddag, og takk for sist til gamle kjente. Why small European states need military strategy, theory and practice. Når Janne kom opp med ideen til dette bokprosjektet, hadde jeg veldig lyst til å delta. Og det er først og fremst fordi at jeg har erfaringer som gjør at jeg fant dette veldig interessant. Jeg var NCC
nasjonal kontingentsjef i Afghanistan i 2006. Og i forkant av at vi dro over dit, så spurte jeg hva vi skulle oppnå. Og da fikk jeg bare undrende blikk tilbake om hva jeg mente. Og det ble veldig tydelig for meg at man da ikke hadde tenkt igjennom noen egen, eller hadde noen egen idé om hvorfor og hva Norge skulle oppnå med sin deltakelse. Jeg har også vært veldig opptatt av NATO Response Force helt fra 2005, når jeg var nasjonal kontingentsjef for det første norske bidraget i NRF med Telemark bataljon. Og etter 2014, når vi igjen endret NRF-konseptet, så ble det veldig tydelig for meg at her oppstod det en ubalanse mellom ulike målsettinger for Norge. Og den siste grunnen, det er når jeg var sjef for militærstrategi og operasjoner på stabsskolen, så ble vi bedt om å holde et planseminar eller plankurs for forsvarsstaben om militærstrategisk planlegging. Og da ble det klart for meg at det hadde vi nesten ingenting om. Så derfor så ble det veldig spennende å kunne være med på å skrive i denne boken. Jeg valgte å tilnærme dette med å skrive sammen med en erfaren forsker som også var veldig interessert i det samme tema. Håkon Lunde Saksi. Så for meg så ble dette et veldig interessant samarbeid, meget givende. Jeg kunne bidra med min operative erfaring, og han kunne bidra med sin akademiske forskererfaring. Så det ble et veldig fruktbart samarbeid. Tilnærmingen vår er at vi først har etablert en militærstrategisk plattform som underbygger behovet for dette plannivået. Vi etablerer et rammeverk for hvordan militærstrategisk planlegging kan da struktureres i en norsk sammenheng. Vi kommer opp med tre nivåer, et overordnet militærstrategisk konsept som gir føringer for alle sider ved bruk av militærmakt i norsk militærmakt. Nivå to. Det er utvikling, etablering, organisering, materiell og øving og trening av militære kapasiteter. Og nivå tre, det er spesifikk bruk av militære kapasiteter i konkrete tilfeller. Alt dette understøttes da av et sett av militærstrategiske prosedyrer og prosesser. Med dette som bakgrunn så bruker vi da praktiske eksempler for å underbygge denne teorien. Vi valgte da å bruke norsk deltakelse i Afghanistan fra 2004 til 2005, når Norge satset på PRT-konseptet som det ene, ene eksempelet, og deretter norsk bidrag i NATO Response Force fra 2014-15. I forhold til det første eksempelet, første casen med Afghanistan, så valgte altså Norge å støtte NATOs operasjoner gjennom å ta ansvar for en såkalt PRT, en Provincial Reconstruction Team. Det oppdraget overtok vi fra britene
i 2025. Meningen var i henhold til NATO-konseptet at man skulle da satse og ta ansvar i et afghansk fylke for governance, reconstruction og security. Problemet var bare at dette passet ikke med norsk bistandspolitikk. Derfor så endte vi opp med at Norge bare egentlig ressurssatte den ene av de tre hovedområdene som PRT-en skulle levere på. Det gjorde det selvfølgelig veldig vanskelig å nå målet med denne PRT-en. Fra den andre casen, det handler om NRF og norsk bidrag til NRF. Dette har alltid vært veldig viktig for Norge som en mindre stat, veldig avhengig av støtte, så er det også da veldig tydelig at skal vi få støtte, så må vi også bidra inn. Men om NRF-konseptet ble endret etter 2014, så ble for alle praktiske formål de norske bidragene permanente. De ville da stå i beredskap, tre ulike reaksjonstider, og så ville dette gå i syklus. Og når vi da valgte å delta med Telemark-bataljon, altså en bataljonsøvelse, så ville det bety at vi ville delta kontinuerlig med røftlig en tredjedel av hæren til NRF. Det ville jo selvfølgelig være et veldig godt bidrag inn i NRF, men når vi bare har én brigade, og du tar bort en tredjedel, så sitter du igjen ikke med en brigade lenger. Og derfor så undergraver den valgte tilnærmingen det oppdraget som Forsvaret har, om også å kunne da innledningsvis forsvare Norge alene. Så her blir det et dilemma. Enten å sende permanent fra oss en stor del av vår egen struktur, eller å kalle den tilbake dersom det ble behov, men da ville vi undergrave hele NATO-konseptet. Det er også, også veldig tydelig at denne manglende dybden i den militærstrategiske tenkingen også har sin årsak at vi faktisk ikke underviser i militærstrategi, eller vi gjorde ikke det tidligere. Og da er det jo ikke så underlig at det ikke var noe særlig kompetanse på dette området. I Forsvarsstaben så var det også, eller er det, veldig liten kapasitet til å håndtere denne type problemstillinger. Så kapitlet til Håkon og meg konkluderer med at det eksisterer en manglende kapasitet i Forsvaret til militærstrategisk tenking. Vi underbygger at Norge som småstat hadde tjent på en bedre militærstrategisk tenking, rådgivning, inn i den nasjonale beslutningsprosessen. Og vi argumenterer for behovet for en slik kapasitet. Og vi trekker opp altså et rammeverk
på hvordan en slik militærstrategisk kapasitet kan organiseres. Takk. God dag alle sammen. Mitt navn Øyvind Østrud. Jeg glad for å være med på denne boka, og hyggelig å være med i presentasjonen. Jeg har skrevet et kapittel om strategi i gråsoneutfordringer, forholdet mellom politi og forsvar. Min bakgrunn for å gjøre det dels at jeg statsviter, i likhet med redaktøren av denne boka. Jeg har hatt bistillinger på FFI på Kjeller og her på Stabsskolen, og jeg bidrar jevnlig på Forsvarets høyskoles kurs flere ganger i året. Den umiddelbare bakgrunnen, må jeg kanskje si med to ord, det at jeg hadde et konsulentoppdrag for 22. juli-kommisjonen, og var i diskusjoner med dem omkring bistandsinstruksen og forholdet mellom politi og forsvar. Så jeg har vært borte i dette tema i noen sammenhenger. NATO en sikkerhetspolitisk arv fra den kalde krigen. Oppdemming og avskrekking av Østblokken holder linjen i et kollektivt forsvar. Alle for en, artikkel 5, som kjernen i NATO-samarbeidet. Dette endret seg dramatisk med Sovjetunionens sammenbrudd første juledag 1991. Tilpassning eller avvikling av NATO i den situasjonen. NATO ga litt overraskende et svar i tre ledd. Det ene var østutvidelsen for å gjøre NATO mer relevant i de nye statene med nye regimer østover i retning Sovjetunionen, tidligere Sovjetunionen. Det andre var out of area operasjoner, Balkan, Afghanistan, utenfor selve forsvarsområdet. Og det tredje var en tilpasning til en endring i trusselbildet. Langt mer mangfoldig, langt mer sammensatt, langt mer uoversiktlig. Gråsoner av ulik art. Det førte til en mye mer omfattende diskusjon og strid innad i hvert enkelt NATO-land. Til og med i Norge. Det var en omfattende strid om NATOs operasjoner på Balkan i ja, til og med i partiet Høyre og andre deler av norsk politisk liv. Og det var en omfattende diskusjon mellom NATO-land omkring NATOs nye oppgaver. I denne endrede situasjonen, da NATO ble omdefinert, det var jo realiteten det som skjedde. Det ble en annen organisasjon på mange måter enn det hadde vært. Og det som var utfordringen i dette, det var jo denne sammensatte situasjonen med ulike former for cyberangrep, angrep på infrastruktur, mørklegging. Jeg vet ikke om noen husker fra halvannet år tilbake, da store deler av Latinamerika, flere søramerikanske land, ble mørklagt samtidig. Og alle lurte på hva i all verden er dette? Er det noen utenfra? Hva er det egentlig? Det er knapt klarlagt helt enda. Men det var en sånn akutt situasjon som illustrerte noe av dette. Infiltrasjon, sabotasjeaksjoner, terrorangrep, uklarheten om hvorvidt de aktørene en står overfor er statlige eller ikke statlige, eller halvstatlige, eller hva de er. Hybride trusler, som det har vært kalt, siden forholdet mellom Hezbollah og Israel i 2006 har det vært kalt det. Forsterket med Øst-Ukraina for noen år tilbake. Hvem er det egentlig som opererer? Mye mer uoversiktlig. Og hva betyr artikkel 5 i en sånn situasjon? Det det uenighet om. Det usikkerhet. Det har vært usikkerhet i de nye NATO-medlemmene i Østeuropa. Det var usikkerhet da USA ville påkalle andre NATO-land etter terrorangrepet mot 11. september 2001. Da de kom frem til at nei, vi satser på koalisjonen av de villige. NATO ikke nødvendigvis egnet, for det ikke full enighet i NATO. Og da gjør vi noe annet. Så dette en mye mer omfattende og komplisert diskusjon som utfordrer NATO-strategien på måter som en ikke var vant til under den kalde krigen. Og ikke minst situasjonen den, og det er en helt sentral utfordring. Fiender av ulike art vil være interessert i å teste ut solidariteten og terskelen for artikkel 5-operasjoner i NATO. Det en helt aktuell type utfordringer.
Og så er det det som er bakgrunnen, den helt konkrete bakgrunnen for dette kapitlet jeg har skrevet, det er at det er ikke bare en endret situasjon og en omdefinering av NATO, men det er dype strukturelle forskjeller mellom de ulike NATO-land i håndteringen av gråsoneutfordringer. Ulike nasjonale institusjoner, ulike politiske og historiske tradisjoner, forskjellige konstitusjonelle regler og forskjellige lovregler knyttet til bruk av tvangsmakt i ulike situasjoner. Jeg har kalt det kapitlet jeg har skrevet for Fighting in the Shadows, og det er det det dreier seg om. Det er sånne akutte hybride situasjoner hvor en ikke helt vet hva en egentlig står overfor, og hva det en står overfor kan komme til å føre med seg. For eksempel, mer konkret, forholdet mellom politi og forsvar, slik det ble diskutert i Norge da en reviderte bistandsinstruksen etter 22. juli. Dette er en helt konkret situasjon i alle NATO-land, hvordan en opererer i denne zonen, hvor det er uklart hvem som egentlig eier konflikten. Hvem er det som skal takle utfordringen? Hvor ligger kommandoen når en står overfor en sånn situasjon? Når det synker en russisk ubåt i Barentshavet, hvem er det som håndterer det? Når det kommer en terroraksjon, hvis det kommer en terroraksjon i Nordsjøen, hvem håndterer det? Ja, det er politimesteren i Hordaland har en funnet ut i Norge, men det er ikke opplagt, det er ikke gitt. Og det ville absolutt ikke vært sånn i mange andre NATO-land. Det ville ikke vært sånn i Frankrike, ikke vært sånn i Storbritannia. En annen måte å håndtere det på. Dette har to nivåer. Det ene nivået er de blandede operasjonene i utenlandsoppdrag. Det er det som har med fredsbevaring, etterretning, etterforskning, ordensvern. Det oppstod sånne blandede situasjoner på Balkan, og forsvarsstyrker var uforberedt på hvordan de håndterte dem. Går over mot politietterforskning i mange situasjoner. Hva gjør en? Da Norge skulle sende en kontingent til Vest-Sahara for å opprettholde forholdet mellom Polisario-styrker og marokkanske styrker langs grensen til Vest-Sahara og innad i Vest-Sahara, så sendte en politi og ikke forsvar. Og det var en diskusjon i forkant. Hvem er det som egentlig er egnet for dette? Og det endte med at den sendte politi. Men det er langt fra opplagt. Så sånne situasjoner har vært akutte i Afghanistan, i Irak og på Balkan. NATO har kalt dette med et overordnet begrep for a comprehensive approach, og de har til og med brukt italienske carabinieri i Afghanistan for å lære opp andre i sånne gråsoneoperasjoner. Og carabinieri, hva er det for noe? Det er ikke politi, det er ikke militære heller, men det er en blandingsform. Jeg skal komme litt tilbake til akkurat det. Men utenlandsoperasjonene er det enkle. Fordi en kan sette sammen ulike innsatsstyrker og institusjoner, og en kan ha klare kommandolinjer. Innad er dette mye verre. Innad har en hatt en tendens til, på den ene side, det som med en litt klundrete norsk oversettelse kan kalles konstabilisering av forsvaret. Constabularization kalles det på engelsk. Og det var noe britene lærte i Nord-Irland under The Troubles i Nord-Irland, da de hadde politistyrker inne, men i tett samarbeid med militæret, og de prøvde å lære av hverandre. Og britene kalte det for constabularization of the defense i den situasjonen. Den andre siden ved det er militarisering av politiet, og der hvor det har vært mest akutt, det er i grensevern. Ulike former for kontroll med grenser, hvor det er politistyrker, men med langt tyngre våpen enn politistyrker vanligvis har utstyrt med. Så dette er komplisert. Så har vi tre typer land i NATO som skal samordne dette. Det ene er de landene hvor det er en ekstremt høy barriere for bruk av militære styrker innad. Det er de skandinaviske land i første rekke. Norge, Sverige. Og det henger en skygge fra 30-åra over den høye barrieren. Det er Menstadslaget. Og det er svenskene med en tilsvarende erfaring tidlig på 30-tallet. Og det ligger som en barriere. Nei, arbeiderbevegelsen tillater ikke at vi bruker militære styrker innad for å slå ned opprør eller streiker eller hva det måtte være. Så den barrieren må være høy. Og det er bakgrunnen for den norske bistandsinstruksen.
Det skal være bistand til politiet, men det skal være operasjoner underlagt politiet og politikommando. Helt spesielt en særnorsk, særskandinavisk modell. Den andre modellen, det er de landene hvor en har en ekstremt lav barriere for innsats av militære styrker innad i situasjoner som oppstår innenfor landets grenser. I kjølvannet av terroraksjonene i Storbritannia og Frankrike, så er det satt inn store militære styrker, patruljerer i gatene, opererer under militær kommando. 5-6 tusen franske soldater umiddelbart etter de store terroraksjonene for 2-3 år siden. Unntakstilstand, og det er det vel fortsatt, men med de militære i tunge operative oppgaver knyttet til det. Storbritannia er akkurat det samme. I forbindelse med terroraksjoner setter de inn militære styrker i vaktoppgaver, patruljering og beredskap på en helt annen måte enn det som ville vært tenkelig i land som Norge og Sverige og Danmark. Så dette er ekstremene. Og så har vi de landene som er en interessant modell og som har vært mye diskutert mange steder. Og det er blandingsstyrkene. Det er de som er på mange måter er perfekt tilpasset til en situasjon som er både politioppgaver og militære oppgaver samtidig. Noen har til og med sagt at de ville vært perfekt tilpasset 22. juli-situasjonen. Langt mer omfattende og beredt enn beredskapstroppen, som er begrenset og stasjonert få steder. Men det er altså gendarmerie, karabinieri, som er sentrale. Og det som er utfordringen her, det er spørsmålet, hvilken konsekvenser har disse ulike modellene for forsvar i gråsoneoperasjoner for NATO-strategien? Hva er konsekvensene for NATO-strategien av denne situasjonen, hvor landene innad har så ulike modeller? Konsekvensen er veldig enkel. NATO kan ikke endre regelverket og de historiske tradisjonene og de ulike barrierene som eksisterer for bruk av militære i innlandsoperasjoner. De er nødt til å akseptere og tilpasse seg ulike modeller for samarbeid mellom politi og forsvar i de ulike medlemslandene. Det betyr at det er strategiske utfordringer som må forbli innenlandske operasjoner innenfor medlemslandenes grenser, men hvor det må være planer for forbindelseslinjene til alliansen, til NATO-forsvaret, gitt disse ulike modellene. Det må være gjennomtenkt på forhånd for at det skal være rimelig å kalle det en strategi. Og det er fortsatt et ubehandlet felt i mange av NATOs operative planer. Det er tilløp til et overnasjonalt NATO-gendarmeri, men det har vært mindre vellykket enn gendarmeriet innad i de enkelte medlemsland. Noe annet er utenlandsoperasjonene, der NATO selv kan utvikle hybride operasjoner. Så dette er tematikken for mitt kapittel, og da slutter jeg med det. Mange takk. Hei, mitt navn er Gjert Lager Dyndal, for dem som ikke har møtt før. Det hadde vært veldig hyggelig å ha vært på Akershus i dag, men her sitter jeg da på Bodø på Teams. Her har jeg altså skrevet et kapittel om NATO spesifikt, sammen med Pål Hilde fra IFS, FAS, for denne boka. Sommeren 2019 signert forsvarssjefen i NATO en ny militærstrategi. Det var den første militærstrategien siden fleksibelt svar i 1968. Denne påstanden henger selvfølgelig sammen med hva man definerer som en strategi, en militærstrategi, et konsept eller en doktrine. Vi mener her militærstrategi som omsetning av politikk og politiske ambisjoner i militærstrategiske mål og føringer. De siste tiår har de fleste vestlige land og eksperter samlet seg om en oppfattelse av en militærstrategi, helst som inneholdende av ends, ways, means. I NATO ble det enighet om at disse begrepene skulle utgjøre rammen for den nye militærstrategien, NATO Military Strategy, også omtalt som NMS. Med referanse til Thomas Flensviks spennende innlegg først i morges, så ble NMT, NATOs militærstrategi, innrettet mot konkrete trusler og utfordringer i NATOs nærområder.
Med referanse til Morten og Anders sitt innlegg om praktisk militær hovedinnretning versus politisk, så var det NMS-en ble initiert, skrevet og utviklet av og for de militære. Så det sier litt om hva den strategien er for noe. I NATO ble det enighet altså at det skulle utgjøre essensen, men siden opprettelsen av NATO har begrepet blitt brukt på noen forskjellige grunnlag. Strategier har gjerne hatt navn som konsepter, men det begrepet har også endret innhold over tida. Derfor er det nødvendig med et kort tilbakeblikk før jeg går inn i en ny strategi. NATOs strategiske konsepter under den kalde krigen kan deles inn i to grupper, både kronologisk og konseptuelt. De to første fra de tidlig formative perioden er mindre kjent, men de to påfølgende fra 1957, massiv gjengjeldelse, og 68, fleksibelt svar, bør være vel kjent. Den siste har egentlig levd med oss til i dag, og delvis fortsatt, er mitt argument. Disse fire strategiske konseptene og tydelige militærstrategier etter hva vi legger i begrepet i dag. Selv om begrepene og strukturen med ends, ways, means ikke var der, det var noe som oppstod på 90-tallet, så inneholdt de disse elementene gjennomgående. De påfølgende tre strategiske konseptene etter den kalde krigen endret vesentlig karakter. De kan ikke regnes som militærstrategier. De var utviklet som ugraderte og politiske dokumenter. De vektlegger politiske mål og ambisjoner, tema som generelt ikke ble berørt i tilsvarende dokumenter fra den kalde krigen. De strategiske konseptene fra 1999 og 2010 var i tillegg utformet tilbakevirkende kraft i stor grad, i den forstand at de kodifiserte tidligere beslutninger og praksiser. Det er også litt sånn som ble presentert her om NATOs maritime strategi fra 2011, som også er utdatert og også kikket bakover i stor grad. Denne offentlige diplomatirollen var veldig spesiell og ganske ny sammenlignet med kalde krigsstrategier. Med den tydelige utviklingen mot mer politiske konsepter, så ble militærstrategibegrepet tettere knyttet til implementeringsdokumentet. En serie dokumenter godkjent av militærkomiteen med titel MC-400, med diverse navn bak seg. Sammenlignet med de tilsvarende implementeringsdokumentene fra den kalde krigen, ble imidlertid også disse mindre spesifikke og detaljerte etter hvert. Det var tydelig også i en grad lavere sikkerhetsgradering kom til. Det er mer korrekt egentlig å omtale de her som implementeringsplaner for de politiske strategiske konseptene, ikke militærstrategier. I motsetning til de tidligere versjonene gir 2010-konseptet enda mer ulne føringer, både militært og politisk. Konseptet inneholder kun generelle uttalelser om forsvarsmål, og det er lite som kan forstås innenfor rammen av ends, ways, means, eller andre innfallsvinkler til feltet militærstrategi. I møte med de dramatiske hendelsene i Europas sikkerhet i 2010 og de påfølgende årene, hadde NATO dermed et strategisk konsept som var meget overordnet og politisk, mer regnet for offentlig diplomati enn å lede utviklingen av NATO og militære operasjoner i alle fall. Så til den nye militærstrategien fra 2019, NMS. Siden den kalde krigen slutt, og særlig de siste årene, har det vært mye kritikk rettet mot NATO for mangel på strategisk tenkning, som nevnt tidligere i dag, og som er mye av bakgrunnen for denne boka også. Det gjeldende strategiske konseptet fra 2010 har siden 2014 blitt utfordret både gjennom ekstern kritikk og interne debatter. Med en tydelig, likeverdig og klassisk opponent i form av et mer offensivt Russland, har behovet for en tydeligere og klassisk militærstrategi presset seg fram. I tillegg til den militære trusselen Russland oppfattes som, sto NATO og de allierte fort overfor mange andre utfordringer, særlig de som kom fra sør i form av terrorisme og massemigrasjon et par år. Både Russland og terrorisme ble fra 2014 opplevd som samlende trusler for NATO, men selv om vektingen var svært utfordrende internt. Derav kom det første store poenget med kohesjon, som de fleste har fått med seg som følger med litt på NATO de siste årene. I boka forklarer vi hvordan de første konkrete ideene om behovet for noe mer enn den tradisjonelle MC-400 kom til livet. I 2015, etter Russlands inngripen i Ukraina, ISIL sin raske vekst i Irak og Syria,
og en stadig rask økende terrortrussel i Europa, bredte seg bekymring blant mange høytstående offiserer i NATO. Både i NATOs operative hovedkvarter Shape og ved NATO-hovedkvarteret i Brussel økte bekymringen for at sikkerhetsdynamikken hadde endret seg så vesentlig at NATO måtte tenke nytt og måtte handle. Det samme ble signalisert fra flere konkrete allierte. Det var en gryende følelse at det ikke ble tatt tilstrekkelig alvorlig på politisk nivå. I tillegg mente mange fra militær side at for mange av de konseptuelle tiltakene rettet mot å utvikle NATOs militære svar på disse utfordringene og planer ble funnet opp skapt på politisk side og for raskt overlevert til militæret uten klare føringer for gjennomføringen. Det ble vanskelig å operasjonalisere og samle. Dette trekkes frem som hovedårsaken til de innledende samtaler om behovet for en ny, dedikert militærstrategi. Ideene handler ikke nødvendigvis om avvik fra det politiske, strategiske konseptet, selvfølgelig og heldigvis, men selv om mange så det som allerede utdatert i 2015. Det ble opplevd et bredt behov for revisjon av konseptet, eller helst et nytt konsept som favnet den endret situasjonen etter hvert som det omfattende enkelttiltakene slo til. Det var en sterk bekymring for og frustrasjon over de mange spørsmålene som måtte eller burde håndteres på en mer konkret måte. Derav kom coherence inn som det andre store begrepet i NATO i denne perioden. Under Militærkomiteens konferanse i Tirana, Albania i september 2017 ble kursen satt for utvikling av en ny dedikert militærstrategi. Bottom up, kan du si, fra de militære sjefene. De som så fikk jobben med strategien, fikk føring om at de skulle bevege militærstrategien, MC-400, bort fra bare å være et implementeringsdokument for hovedsakelig politiske strategiske konsept, og heller reetablere strategisk tenkning og strategier mer i tråd med MC-14 og MC-48-konseptene. Altså ble kalt krigsstrategiene mer målbilde enn det som har vært de siste 20-30 årene. Det ble også bestemt at på de første møtene at strategien skulle bygges opp rundt en ends, ways, means-struktur. I den utvidede kretsen som jobbet med det, omtalte de ikke lenger arbeidet som en revisjon av MC-400, men utviklingen av en NATO-militærstrategi. Det ble nedsatt en kjernegruppe på 4+2 personer kun, som skulle utvikle strategien sommeren 2018. Den var sammensatt av medlemmer fra det internasjonale militærstaben, IMC-PNC, samt etterretningsdivisjon og en strategisk analyseenhet. En knippe eksterne eksperter ble også tilknyttet for deler av arbeidet. De to strategiske kommandoene deltok periodevis, særlig på slutten, så det var SACEUR tungt inn i arbeidet. Flere hovedsteder, deriblant Oslo, ble besøkt for meningsutveksling om fokusområder og innretning. Nasjonale strategier ble analysert og trukket på i den tidlige fasen. Besøket til Washington og analyser av de da relativt nye US National Strategy, Security Strategy, National Defense Strategy og National Military Strategy fikk stor påvirkning på den nye NATO-strategien. Ambisjonen var å lage en helhetlig militærstrategi som skulle omfavne det brede spektret av oppdrag og fokusområder som hadde oppstått siden 2014. Den skulle samtidig være målrettet mot trusler NATO stod overfor og kunne møte de neste årene. Etter hvert utviklet seg til et tiårsperspektiv. Så altså cohesion og coherence ble dratt inn som viktig i det arbeidet her, som ble opplevd som utfordrende på denne tiden. Forsvarssjefene var også tydelige på at det var militærkomiteen og den internasjonale militærstaben som skulle være i ledelsen på utviklingen av militærstrategien. Det var en reaksjon på militærkomiteens erfaring over 2 tiår om å være i et konstant press eller drag mellom veldig overordnede politiske konsepter på den ene siden og svært konkrete og geografiske eller operasjonsfokuserte taktiske strategier på de mange operasjonene NATO hadde vært involvert i på den andre. Militærkomiteen og den internasjonale staben hadde opplevd en svekket posisjon over flere år. Det var sentralt i diskusjonen at det militærstrategiske nivå måtte involveres tydeligere. Det var viktig å omsette politiske føringer til strategisk retning, og derigjennom kunne lede det operative bedre.
Denne refleksjonen fra personellet involvert i NATO-prosessen og gjenskapen militærstrategisk kultur bør også reflekteres inn i norsk sammenheng. Det norske forsvaret har hatt et svagt og lite selvstendig militærstrategisk nivå de siste par tiår. Noe å tenke på for utviklingen av ny forsvarsstab i disse dager. Når det gjelder spesielt innholdet i strategien, så er det ikke mulig å gå inn på, for den ugraderte versjonen ble aldri godkjent og utvidet. Forsvarssjefen vedtok den nye militærstrategien i militærkomiteen den 22. mai 2019. Det ble markert med en felles pressekonferanse med sjefen for militærkomiteen, Sir Stuart Peach, samt i SACEUR og SACTI. På det øverste militære nivået i NATO var det store forventninger til betydningen av den nye strategien. Engasjementet fra forsvarssjefene fra å bestille til å lede veien og til å vise et tydelig eierskap. Fra arbeidsgrupper som utførte arbeid og ledet samvirke med medlemslandene, var forventningene at strategien bedre ville sikre sammenheng mellom alliansens mange og delvis lite koblet satsningsområder, og det ligger klare forventninger om at dette skulle sette kursen også for nasjonene etterpå. Det at NATO har utviklet nå da en ny militærstrategi er spennende. Det er et brudd med 30 års klart skille mellom svært overordnede politisk styrende konsepter og operasjonsspesifikke strategier. NATO har langt på vei manglet en militærstrategi for våre egne områder. Det mest sannsynlige resultatet er derimot at den som strategi blir mindre viktig, i alle fall på nivå med de godkjente eller tidligere kjente massiv gjengjeldelse og fleksibelt svarstrategier. Den har likevel vært viktig for å samle ulike initiativ og prosesser og sette retning for andre viktige utviklingsprosesser i NATO. Den neste og kanskje viktigste innflytelsen av den nye militærstrategien tror vi er at den vil presse frem en helt ny politisk konseptuell debatt i NATO. Det politiske strategiske konseptet fra 2010 har lenge vært utdatert og trenger en avløsning. Generalsekretær Stoltenberg har også nylig antydet at arbeidet med nytt strategisk konsept er i gang. NATO 2030, om det blir et konsept eller tilsvarende, det gjenstår å se. Så med det, takk for oppmerksomheten. Mer fylde for dem som ønsker det i bokkapitlet selvfølgelig, og refleksjoner må heller gjøres på egen hånd. Takk. Ja, tusen takk, Gert Lage. Videre fra NATOs militærstrategi så går vi til et av NATOs viktigste medlemsland, til Tyskland. La meg bare først si, mitt navn er Håkon Lunde Saks, jeg er førsteamanuensis ved Stabsskolen her ved Forsvarets høyskole. Og stor takk til Janne og Rob for å ha invitert meg med på dette bokprosjektet. Tyskland ligger mitt hjerte nær, fordi jeg for noen få år tilbake skrev doktorgrad om tysk forsvars- og sikkerhetspolitikk etter den kalde krigen, og hadde i den forbindelse også et lengre forskningsopphold i Tyskland, og føler at jeg kjenner Tyskland relativt godt gjennom forskning og personlig kontakt. Det kan likevel være greit å si, når man er i Norge, hvorfor Tyskland betyr noe for europeisk sikkerhet og for norsk sikkerhet. Vi er jo i Norge vant til å tenke på de maritime maktene i vest som de viktigste støttemaktene som betyr mye for Norge. Og det er jo i hovedsak riktig, men jeg vil påstå at Tyskland betyr stadig mer. Etter USA så er Tyskland det landet i NATO som har den største økonomien og den største befolkningen. Landet har også en veldig solide statsfinanser, og tyskerne er generelt, kan vi si, et land, Tyskland er et land som får ting til hvis de vil. Med understrekning av hvis de vil. Slik at Tyskland har stor betydning og har etter 2014 også tatt en stadig større plass i europeisk forsvars- og sikkerhetspolitikk, og har gjentatte ganger lovet å bli en mer aktiv og en større bidragsyter til europeisk sikkerhet og til NATO. Man kan jo si for eksempel at i øvelse Trident Juncture i 2018 så deltok jo Tyskland der med over 10 000 soldater, hvorav over 8 000 faktisk deployerte til Norge. Så det var et meget betydelig militært bidrag inn i den øvelsen. Men hva er så tysk militærstrategi i dag? Finnes det noen tysk militærstrategi? Ja, det finnes en tysk militærstrategi i teorien, delvis også i praktikken, men det er et stort spenn mellom teori og praksis. Og årsaken til det kan oppsummeres i ett ord, kultur. Tysk kultur når det gjelder forholdet til militærvesenet etter 2. verdenskrig er
anstrengt, for å si det slik. Man snakker ofte om en sterk antimilitarisme, til dels pasifisme i den tyske befolkningen. Og det er klart at det påvirker det politiske lederskapet i Tyskland, og det påvirker igjen da forsvars- og sikkerhetspolitikken og militærstrategien i Tyskland. Men først, si litt om hva er dagens tyske militærstrategi, i hvert fall i teorien, og da med mest fokus på landsiden. Her kan dere se den tyske hæren sin plan frem til 2032 for hvordan deres struktur skal utvikles. Og for de som ikke leser militære plansjer så godt, så kan jeg si at helt til høyre der så kan dere se målbildet i 2032 for den nye hæren. Den skal da kunne stille tre mekaniserte multinasjonale divisjoner på ulik grad av beredskap klart til strid for å bli satt inn for det kollektive forsvaret av NATOs territorium i Europa. Og det sies ikke så eksplosivt, men dette er i praksis orientert mot NATOs såkalt østflanke, og særlig den nordlige delen av østflanken, mot de baltiske landene og mot Polen, til dels også i mindre grad Romania og Bulgaria, altså den sydlige delen av østflanken. Og den tyske forsvaret jobber ganske målrettet fram mot dette her. Første milepæl vil være når de skal stille den såkalte VJTF-en, altså Very High Readiness Joint Task Force, i 2023. Da er planen at de skal kunne stille den styrken med en fullverdig modernisert brigade, uten å måtte skrape sammen personell og utstyr fra hele den tyske militære strukturen for å få det til. De skal ha en ferdig stående avdeling som skal kunne løse den oppgaven. En slik avdeling, VJTF-brigade, har vanligvis litt mer enn 5000 soldater. Det tyske bondesværet har i dag 180.000 soldater. Så bare det at de må på en måte gjøre en stor anstrengelse for å få til å stille 5000 soldater ferdig utrustet og bemannet i en struktur, det sier kanskje noe om at her har de allerede et problem. Men vi skal komme litt til det etter hvert. Så er da tanken at denne VJTF-en i 2023, det er da starten på denne prosessen, så skal de da kunne stille en divisjon kampklar i 2027. Og så skal da disse tre divisjonene, multinasjonale divisjonene, som inkorporerer brigader og bataljoner fra allierte land, stå klar i 2032. Så dette er da teorien. I Norge så skulle vi kanskje ønske oss at de tyske anstrengelsene var litt mer orientert mot nordflanken, her hvor vi befinner oss. Men likevel så har det stor betydning for europeisk og også norsk sikkerhet at Tyskland er såpass dedikert til det kollektive forsvaret av NATOs territorium. Det har veldig stor betydning. Men hvordan ser da dette ut i praksis? Hvis vi ser på neste plansje her, så kan du litt sånn karikert se hvordan dette ser ut i praksis. Her har vi da kansler Angela Merkel, og en soldat lener seg da inntil henne og sier da, og også mikrofonen vår er kaputt, sier han. Ikke engang mikrofonen fungerer altså her. Og dette er jo da en liten joke som går på det faktum at Bundeswehr sitt materiellpark, deres utstyr, er i en helt forferdelig forfatning, for å si det slik. For noen få år tilbake siden så ble det jo offentlig kjent at godt under halvparten av deres helikoptre og fly var operative. Tilsvarende på sjøsiden, periodevis så var det slik at null av deres ubåter var operative. Og i hæren, som jeg hintet til, så var det jo også slik at da de da to ganger tidligere har stilt denne VJTF-brigaden, så greide de da bare å gjøre det gjennom å skrape sammen materiell og personell fra hele Bundeswehr sin struktur. Og det er jo ganske nedslående at en militær organisasjon med tre divisjoner og åtte brigader kun greier å stille én kampklar brigade på flere års varsel med å skrape sammen personell og utstyr fra hele organisasjonen. Så her har man et stort problem. Så det er et stort sprik her mellom den teoretiske aspirasjonen i tysk militærstrategi og den praktiske realiteten. Og hva er så grunnen til dette store spriket mellom teori og praksis? Jo, i ett ord så vil jeg si det er kultur. Det har å gjøre med det tyske samfunnets vanskelige forhold til sin egen militære struktur og sitt egen forsvar. Og for å forstå det så må vi gå tilbake til historien og se på hvordan tysk historie etter andre verdenskrig. Da Tyskland fikk et forsvar igjen i 1955 og ble opptatt som medlemsland i NATO i 1955, så var det etter mange år med angst og tvil. Det tyske samfunnet var etter andre verdenskrig selvfølgelig dypt preget av de to nederlagene i verdenskrigen, og særlig den siste verdenskrigen. Det var en sterk følelse i den tyske befolkningen av at man aldri ønsket å ta i et våpen igjen, og aldri ønsket å ha befatning med krig eller militærmakt igjen. Og den tanken ble egentlig fremmet av de vestlige okkupasjonsmaktene, som jo også i årene etter andre verdenskrig okkuperte Vest-Tyskland og
indoktrinerte den tyske befolkningen med antimilitaristiske holdninger, og som også ble fremmet av den tyske sivile eliten, som jo også fryktet det tyske militarismen og militærvesenet, og som jo støttet opp om denne omskoleringen av den tyske befolkningen. Og den fungerte over alle målestokker, så da man da fikk et forsvar igjen i 1955, så var det veldig omstritt i Tyskland, og mange hadde ikke noe ønske om å få et forsvar. Man fikk det dog likevel, fordi det var helt nødvendig med et tysk bidrag til alliansens fellesforsvar for å kunne forsvare Europa mot Sovjetunionen og Warszawapakten. Og det tyske forsvaret mellom 1955 og 1990, det var et stort mobiliseringsbasert territorialforsvar, tungt mekanisert, moderne utstyrt, meget kompetent, men dedikert til det territorielle forsvaret av Vest-Tyskland. Det hadde en høy stjerne i alliansen, men som sagt, konsensusen i Tyskland var at dette forsvaret eksisterte for å forsvare tysk territorium. Det hadde noen mindre bidrag til allianseforsvaret, men det var i hovedsak symbolsk. Og det var en løsning man på en måte kunne leve med i Tyskland, selv om man aldri ble spesielt glad i dette forsvaret og i det tyske samfunnet. Etter 1990 så endret jo da allierte forventninger seg til Tyskland. Nå var det ikke lenger nok bare å forsvare tysk territorium i Europa. Man ønsket også et tysk bidrag til de såkalte out-of-area-operasjonene, til NATOs løsning av oppgaver, sikkerhetsoppgaver rundt omkring ellers i verden. Og den omstillingen den ble preget av veldig mye angst og tvil i Tyskland. Du fikk en ny stor debatt på 90-tallet om dette her. Var det helt tatt lovlig? Var det ønskelig? Og gradvis så fikk du en omstilling av det tyske forsvaret, men tyskerne har holdt veldig lenge på prinsippet om territorielt forsvar, om allmenn verneplikt, mye lenger enn det andre land gjorde i Europa. Det hadde selvfølgelig å gjøre med at det å skulle bidra til ekspedisjonære operasjoner i en NATO-kontekst eller en hvilken som helst ramme var dypt omstridt og kontroversielt i Tyskland. I 2003 så i prinsippet gikk man over til å gjøre internasjonale operasjoner til det tyske forsvarets hovedoppgave. Allmenn verneplikt bestod også i prinsippet fram til 2011. Sånn at man fikk da en omstilling som kom mye senere enn i andre store europeiske land, sånn som Storbritannia og Frankrike, og da hadde den sendrektigheten i tysk strategisk omlegging, det hadde med kulturen å gjøre. Så kom jo da, akkurat i det øyeblikket man jo da faktisk har på en måte i prinsippet om bestemt seg for å satse på ekspedisjonære operasjoner, så kommer jo da Ukraina-krisen. Og man får da en ganske dramatisk på kort tid omlegging av europeiske generelt, men kanskje spesielt tyske forsvars- og sikkerhetspolitiske og militærstrategiske prioriteringer. Og man kan jo da egentlig gå tilbake til å konsentrere seg om kollektiv forsvar, men nå ikke lenger kollektiv forsvar som fokusert på forsvar av Tysklands egen territorium, men fokusert på kollektiv forsvar av de nye medlemslandenes territorium i øst. Og det viste seg jo veldig fort at det var dyrt. Det krevde en betydelig økning av Tysklands forsvarsbudsjett. Det ble meget og er meget omdiskutert i Tyskland i dag. Det er ikke enighet, tverrpolitisk enighet mellom de tyske politiske partiene om at en slik økning er ønskelig eller nødvendig, selv om den selvfølgelig er helt nødvendig for at det skal være militært troverdig at Tyskland skal kunne stille de styrkene vi nettopp snakket om da, til kollektiv forsvar av NATOs territorium. Og det er også ekstremt omdiskutert i den tyske befolkningen. Vi ser det på meningsmålinger i Tyskland at når den tyske befolkningen blir spurt om de støtter at Tyskland skal sende militære styrker for å beskytte en av de nye medlemslandene hvis de skulle bli angrepet av Russland, så svarer under en tredjedel ja på det spørsmålet. Så to tredjedeler av den tyske befolkningen støtter altså ikke at Tyskland skal engasjere seg militært for å forsvare sine nye allierte i øst. Så dette er selvfølgelig en enorm utfordring for den nye militærstrategien som man da har fått etter 2014. Slik at Tyskland står i en veldig vanskelig squeeze her mellom en i utgangspunktet ganske sånn logisk militær strategi som backer opp en politisk strategi, en politisk storstrategi om å bidra til å skape troverdig avskrekking gjennom å vise at man har vilje og evne til å forsvare de nye medlemslandene i øst mot et revisjonistisk Russland og dermed bidra til at noe russisk angrep på disse landene aldri blir en realitet. Men for å gjøre den strategien troverdig, så må man gi den tilstrekkelige ressurser, og man må vise at Tyskland også har den politiske viljen til å faktisk deployere disse styrkene østover, skulle det bli nødvendig.
Og der sliter man med å få de ressursene som er nødvendige om å demonstrere den politiske viljen. Den tidligere tyske presidenten, og den nuværende tyske presidenten og tidligere utenriksministeren kom jo for eksempel i 2016 med veldig overraskende kritikk av NATOs strategi. Når NATO hadde en større militærøvelse i Polen, så kritiserte han det og sa at dette var sabelrasling, og at det å stille opp med stridsvogner i øst, det var ikke måten å forholde seg til Russland på. Det var jo ekstremt oppsiktsvekkende at den tyske utenriksministeren gjorde dette og kritiserte en øvelse som jo da det tyske forsvarsdepartementet og det tyske forsvaret deltok i. Og det hadde selvfølgelig å gjøre med disse indre stridighetene i Tyskland da, om denne strategien. Så dessverre så man skulle jo ønske at Tyskland stiller opp og blir den ansvarlige bidragsyteren til kollektiv forsvar i Europa som de bør være, gitt deres størrelse og gitt deres sentrale geografiske plassering i Europa. Men dessverre så på grunn av disse indre stridighetene om dette i Tyskland, så kan det se ut som at det kan bli vanskelig for Tyskland å innta den rollen. Men vi får håpe at de greier å overkomme disse indre stridighetene og i fremtiden også blir en viktig støttemakt for landene i øst og også for Norge i nord. Takk skal du ha. Ja, hallo alle sammen. Håper dere hører meg. Mitt navn er Tormod Heier. Jeg jobber på Forsvarsstabsskole og har fått lov å være med i dette bokprosjektet i regi av Rob og Janne, og har skrevet et kapittel om Norge og hvordan norske myndigheter, både på politisk og militær side, utviklet sin strategi i det jeg har kalt for tre perioder. I en periode mellom 1998 og 2008. En annen periode fra 2008 til 2014, og den siste perioden da, fra 2014 og frem til jeg avsluttet disse intervjuene og dokumentstudiene som jeg gjorde i 2018. Utgangspunktet er altså hvordan norske myndigheter, både på politisk og militær side, reagerte på den russiske Krim-anneksjonen i 2014, som på mange måter blir et slags taktskifte i norsk strategisk tenkning. En tenkning som siden den kalde krigens slutt har vært preget av to elementære ben, men hvor man hele tiden har vektlagt ulike betydninger av disse to benene. Og det ene benet er hjemmeforsvaret, og det andre benet er uteforsvaret. Og hvilket ben man vektlegger hjemme og ute, det er på mange måter en refleksjon av hvordan stormaktspolitikken mellom USA og Russland utspiller seg. Så det betyr at når forholdet mellom disse to stormaktene er relativt bra, så blir det viktig for Norge å opprettholde båndene til USA ved å være med ute i internasjonale operasjoner, mens når forholdet tilspisser seg mellom USA og Russland, så stiger naturlig nok tomteverdien av Norge, både sett fra Moskva og Washington, og dermed så endrer Norge strategien og legger tyngden over på det nasjonale benet. Så sånn sett så kan man på mange måter si at den norske forsvarsinnretningen er på mange måter en temperaturmåler på det internasjonale klimaet mellom disse to stormaktene, hvor Norge da ligger og balanserer mellom dem. Det jeg gjorde var å gå gjennom noen dokumenter og gjennomføre noen intervjuer av toppledere i Forsvaret for å få litt mer kunnskap om hvordan balanseringen mellom disse to benene har utviklet seg etter den kalde krigen, og det var da jeg kom inn på denne delingen i disse tre periodene. Ta den veldig kort, den første perioden først, fra 98 til 2008. Dette tiåret da startet egentlig i Norfolk i USA med en transformasjonskonferanse i 1998, hvor Cohen, da, den amerikanske forsvarsministeren, omsider sa til Norge, som da var blant de aller siste i NATO, om å endre styrkene sine etter den kalde krigens slutt, sa at nå får du enten bli med på transformasjonen med DCI, altså Defense Capability Initiative, og Prague Capability Commitment som kom i 2002. For å bli med på disse NATO-transformasjonsprogrammene som vi initierer nå for våre nære europeiske allierte, eller så får du risikere å bli hektet av det transatlantiske forsvarssamarbeidet, sa den amerikanske forsvarsministeren. Så da gikk på mange måter startskuddet for å kanskje unngå det som er norske myndigheters verste mareritt, og det er jo selvfølgelig å ende opp i en liten krise med Russland som kan være for stor for Norge, men dessverre for liten for USA og NATO å bry seg om. Så da i årene fra 98-99 og startskuddet på den liksom store omstillingen av Forsvaret og utover på 2000-tallet, så var det på mange måter en ting som gjaldt.
og det var at transformasjonsprogrammet i NATO skulle være en av de fremste rettesnorene for strukturutviklingen, og det å være med på risiko- og byrdefordeling i utlandet, slik at man klarte å holde seg inne med den viktigste sikkerhetsgarantisten på denne jorden, det eneste landet i verden som kan gi Norge troverdige sikkerhetsgarantier i møte med Russland, nemlig USA, det ble selvfølgelig veldig viktig å vise denne solidariteten, en for alle, alle for en. Så det da å vri forsvaret inn, frigjøre penger fra en stor og statisk og territoriell, massemobilisert, sivilt vernepliktsforsvar, til noen mer anvendelige styrker med høy reaksjonsevne og stor mobilitet, og som kunne gjøre en forskjell der ute, som en, det vi kanskje kaller for en tactical gap filler, i en større alliert ramme, det ble på mange måter veldig styrende for veldig mye av den norske innretningen av forsvaret sitt frem til 2008. Selv om disse styrkene også i utgangspunktet, dette lille men bedre forsvaret med høy reaksjonsevne, også skulle komme tidlig inn i eventuelle kriser som kunne oppstå i nordområdene. Men dette var jo ikke noe problem så lenge alle trodde at russerne skulle vende tilbake til sin fester i vest og bli som oss. Jeltsin hadde jo tross alt ringt i 1996 Manfred Wöhler og lurt på når kunne Russland bli medlem av NATO. Men sånn gikk det ikke. I 2008, den andre fasen, fram til 2014, så er det en fase som egentlig kanskje startet litt før. Allerede med Stoltenberg-regjeringen som kom til makten i 2006 og initierte nærområdeinitiativet, hvor man også mente at NATO ikke bare kunne være i Afghanistan, men måtte vende tilbake til sine røtter i sine kjerneområder på egne territorier. Og det var det et syn som bare møtte gehør blant de andre russiske randstatene i Europa, primært i Baltikum og Polen, mens i USA især, så var det for døve ører. Norge var kanskje det eneste landet i NATO på denne tiden, som hadde opprettholdt en noenlunde god Russland-kompetanse, mens veldig mange andre land i Europa og også i USA hadde lagt ned mye av kunnskapen om Russland, så de så ikke det som begynte å røre seg. Selvfølgelig så de den russiske Krim, Georgia-krigen i 2008, og de la merke til Putins harde tale i München i 2007, hvor man tok et oppgjør om amerikansk unilateralisme, og etterretningstjenesten varslet selvfølgelig om de russiske gjenopptagelser av strategiske flyvninger fra Kolahalvøya og ned norske kysten og ut i engelske kanal. Britiske forsvarsministeren Fallon meldte seg også inn i den Northern Group, denne nordiske Nordsjøgruppen, og etablerte Joint Expeditionary Force i 2012, men i det store og det hele, så var det, som flere av mine intervjuobjekter har sagt, det var det viktigste for forsvaret, selv om man etablerte da et såkalt konfliktbyggende terskelforsvar, så var det fortsatt å holde 1000 soldater hvert år i Afghanistan. Men likevel så vi i denne perioden fra 2008-2014 en gradvis dreining tilbake til det nasjonale. Dels for eksempel gjennom FOH som startet med sin forsvarsplan Norge i 2010. Dels gjennom forsvarssjefens operative direktiv og krav til operativ virksomhet, hvor man la vekt mer på nasjonal tripwire i Finnmark, mer vekt på mottak av allierte forsterkninger i Midt-Norge og mer vekt på sikre fremføringsaksene fra Midt-Norge opp til Finnmark. Og man så det også for eksempel i Cold Response-øvelsen i 2014, hvor det var med 15 nasjoner og til sammen 16 000 soldater. Så liksom en viss antydning til en dreining tilbake til nasjonale i denne perioden, det ser man. Men alle mine intervjuobjekter er tydelige på at det var en ting som gjaldt, og det var å oppfylle de oppdragene som vi hadde i Afghanistan først og fremst. Og Yngve Odlo, som er en av intervjuobjektene, han gikk vel så langt som å si at vi burde vært mye mer i denne perioden, mye mer proaktive og årvåkne på det som skjedde i egne nærområder. Den tredje perioden, 2014-2018, da er dreiningen fra det internasjonale langt på vei tilbake til det nasjonale, hvor forsvarsministeren vel sa at forholdet til Russland er varig endret, og vi har fått en ny normal i kjølvannet av den russiske Krim-anneksjonen i 2014. Og da endret også konseptet seg fra ikke bare å være et konfliktforebyggende terskelforsvar til rett og slett å bli ren avskrekking. Ifølge både Odlo og Johansen og
Gustafsson, så var ikke Afghanistan lenger nå hovedinnsatsområdet til forsvaret, men snarere det nasjonale territoriet. Og det man begynte med, det var å utvikle nasjonale planer igjen. Planer som hadde langt på vei forvitret og gått i oppløsning eller blitt nedlagt i den første perioden mellom 1998 og 2008. I forhold til hvor skulle norske styrker kjempe, når og hvordan. Forsvarsstaben fikk særlig plandirektiver fra Forsvarsdepartementet. I utgangspunktet er det disse ni forsvarsoppgavene, men de er jo så vide og vage og altomfattende at det er veldig vanskelig å utvikle noe konkret plangrunnlag i det militærstrategiske nivået i Forsvarsstaben på grunn av dette. Så man fikk spisset disse inn til fire kjerneoppgaver fra Forsvarsdepartementet, og basert på de fire oppgavene så utviklet Forsvarsstaben da 13 såkalte militærstrategiske effekter, og deretter så satte de inn i en sånn tidslinje med fase 0 og opp til fase 1 og 2 og 3 og 4, for å på mange måter synkronisere og samordne den sivile og den militære innsatsen i forsvaret av landet. Man begynte mange år å utvikle et slags militærstrategisk rammeverk for hvordan man skulle bruke makt også i Norge. Så det er på mange måter en kort gjennomgang av de tre ulike fasene, og det man kan da si rent allment avslutningsvis da om militære strategien i Norge er at den er veldig avhengig av allierte, selvfølgelig. Norge er alt for stort og befolkningen alt for få til at vi noen gang skal ha forutsetning for å kunne forsvare oss alene mot verdens største land som ligger i øst. Slik at strategien til Norge blir på mange måter et uttrykk for stormaktsrivaliseringen mellom USA og Russland, hvor strategien på mange måter fluktuerer mellom det hjemlige og uteforsvaret, avhengig av hva som gjelder mest når det gjelder både å holde seg inne med sin viktigste sikkerhetsgarantist i vest, og samtidig på en annen side opprettholde en noenlunde troverdig synlighet og tilstedeværelse i egne nærområder. Og det er klart et sånn strategi med de budsjettene vi har, og de teknologiske fordyrelsene og økte driftskostnadene og investeringene i veldig dyre strukturelementer, det gjør at det, samtidighetsproblematikken hjemme ute vil også fremtrede når det gjelder disse strategiene. Ja, ja, det var det jeg hadde. Takk for min presentasjon. Så da, Janne, da runder vel du av hele opplegget. Takk for meg. Ja, tusen takk til alle dere innlederne. Det har fungert ganske så bra, dette digitale. Og det er nå litt over, vi er litt på overtid, så jeg skal ikke ta mye tid for å takke for deltagelsen. Jeg håper dere har fått interessante smakebiter på hva denne boken tilbyr. Jeg sitter igjen med tanken om at behovet for militærstrategisk tenkning er veldig stort i medlemslandene i NATO. Både for gråsoneproblematikken, hvor vi ser at det er risikofritt omtrent å prøve seg, slik at det er mye aktivitet av utfordrende karakter mellom stater, slik at alle land må, alle stater må tenke forsvar på en måte avskrekking hvis mulig. De må tenke rent konkret på hvordan man kan forsvare seg i gråsonen. Og det er jo ikke en på en måte stor mur mellom artikkel 5 situasjoner og gråsonen. Det er mer et kontinuum når man ser på hva som kan eskalere opp og hva som kan kanskje dempes ned. Så det slår meg også at stater har et militærstrategisk behov for artikkel 5, konvensjonell type militærstrategisk tenkning. Vi hørte jo fra om NATO-strategien at nå foreligger den. Det er et skifte i NATO fra enden av den kalde krigen, den lange perioden frem til nå, når man hadde strategiske konsepter, og nå har man igjen en militær strategi, slik man hadde i den kalde krigen. Og det understreker jo alvoret i den, skal man si, sikkerhetspolitiske utviklingen internasjonalt. Og NATO er jo statene som utgjør NATO, slik at hvis alle på en måte gjorde som Tyskland, så ville det ikke være mye igjen i NATO. Så disse kapitlene i del 3 i denne boken, som vi har hørt litt om nå, Norge, Tyskland, men ikke de andre landene, de understreker jo at det nasjonale nivået for militærstrategisk arbeid er uhyre viktig, også for artikkel 5.
Det er ikke NATO der ute som tar seg av artikkel 5, det er medlemslandene som med sine bidrag gjør NATO til en realitet. Så takk for tilstedeværelsen, og vi håper at mange har nytte av denne boken.